Velkommen til dagens nettmøte, hvor jeg er så heldig å ha med meg forvalter Bård Bringedal, som skal prate litt om faktorfond, og spesielt kanskje ta utgangspunkt i Storebrands eget produkt, som er et mye kjøpt fond her i Nordnett. Storebrand Multifaktor heter det. Som dere ser av skjermen, så har vi jo et fokus på fond og fondsparing. Vi har hatt KLP her tidligere i måneden, hvor de har pratet om indeksforvaltning. Vi har også hatt KLP som har pratet litt om deres lavbeta-produkt, som også er et faktorfond, og litt hva faktorfond er. Og jeg tenker Bård kommer til å plukke opp stafettpinnen fra der hvor KLP er slapp, og prate litt mer om hvordan man kan kombinere ulike faktorer, som Bård også gjør i forvaltningen av sitt fond. Som alltid, benytt muligheten til å skrive inn spørsmål. Det er ikke alle som finner dette kontrollpanelet på skjermen sin, men det kan være litt vanskelig å finne. En liten pil, trykk så på denne pilen, så vil dere få muligheten da til å finne questions. Der skriver dere inn spørsmål til Nordnett eller til Bård. Og så skal vi ta oss og lese disse spørsmålene opp da når vi er ferdige med presentasjonen. For de som skulle ha interesse av det, så ligger dagens presentasjon nedlastbar som en PDF, også dette i kontrollpanelet. Så med det så gir jeg ordet til deg, Bård. Velkommen til oss. Takk for det. Ja, mitt navn er altså Bård Ringedal. Jeg leder aksjeforvaltningen i Storebrand Asset Management. Jeg har jobbet nå i 10 år i Storebrand og jobbet med faktorforvaltning egentlig hele denne perioden. Så dette er noe vi har jobbet mye med. Så først veldig kort om litt om fondstrategien vi har i Storebrand. Vi har som de fleste forvaltere indeksfond i bunn. Kostnadseffektive produkter som på en effektiv måte skal levere markedsavkastning. Og vi har tradisjonelle aktive fond som skal ha en tydelig aktiv profil, både på aksjesiden og på rentesiden. Og så har vi da det vi kaller faktorfondene, som ligger et sted imellom indeksfond og aktive fond, i det at vi på en effektiv måte skal utnytte risikopremier i markedet. Veldig kort om teamet som jobber med det vi kaller faktorfond eller modellbasert forvaltning. Vi er i dag 4 personer som har jobbet sammen i noen år, og har sånn sett bygd opp mye erfaring på modellbasert forvaltning. Det er en relativt fagtung gjeng. 2 av oss har en bakgrunn som sivilingeniører fra Trondheim, og vi har en med doktorgrad i fysikk og en doktorgrad i finans. Så bakgrunnen skulle være solid. Vi forvalter i dag om lag 140 milliarder fordelt på et 40-talls porteføljer. Så systemer er en sentral del i vår forvaltning. Produktmessig så forvalter vi indeksnære fond. Vi har også noen indeksnære fond hvor vi søker å være fossilfrie. Det er noe relativt nytt. Og så er det disse faktorfondene da, som er tema i dag. Litt av bakgrunnen for faktorforvaltning, og dette antar jeg at det ble også snakket om i presentasjonen til KLP, nemlig dette at det er gjort en lang rekke studier de siste 10 årene, både innenfor akademia, men også innenfor vår bransje. Og dette er analyser som prøver å beskrive eller avdekke egenskaper ved aksjer eller grupper av aksjer, som en kan bruke til å predikere og forklare avkastning over tid. Og finner en så egenskaper som over tid gir en bedre avkastning enn markedet, altså kaller vi det en premie. Og de premiene som er godt dokumentert og velkjent,
Det er, de står på sliden her, det er for eksempel størrelse. Det er at små selskaper over tid gjør det bedre enn store. Verdi, det er at selskaper som er lavt priset over tid gjør det bedre enn sine motparter, som gjerne betegnes som glamour-aksjer. Momentum, effekten av at selskaper som har gjort det bra en periode, gjerne tenderer til å gå bra en periode til. Og den siste, volatilitet, som er litt spesiell, som omhandler lavbeta, og det at aksjer som svinger lite i pris, over tid gjør det like bra som de som svinger mye. Og derigjennom så kan en oppnå en høyere risikojustert avkastning, som er meget interessant. Så vil jeg også bare referere til en analyse som flere nok vil finne interessant, som ble gjort i etterkant av finanskrisen, hvor fire akademikere studerte for oljefondet, oljefondets differanseavkastning siden oppstart. Og det disse fire professorene avdekket var at 70% av den differanseavkastningen, eller meravkastningen som oljefondet hadde skapt, kunne henledes og tilbakeføres til utnyttelse av disse risikopremiene. Og vi som oljefondet bruker da aktivt slike strategier i våre investeringsprodukter. Veldig kort og veldig enkelt om hva vi mener med en faktor. En faktor kan i prinsippet være alt du kan kvantifisere ved en aksje. Og så tar vi utgangspunkt i et univers av aksjer. Når vi snakker våre produkter, så tar vi utgangspunkt i MSCI World, som er en global indeks, består av om lag 1600 selskaper. Hvis vi tar for oss faktoren prisbok, som jo er en helt enkel parameter på verdi, så kan en ta universet av aksjer, 1600 aksjer, enkelt hente inn prisbok for alle selskapene og sortere disse aksjene på prisbok. Da vil en, hvis en kjøper og investerer i en portefølje som gjerne består av et bredt sett av aksjer, ikke bare den billigste, men si en 50-talls aksjer av de som har lavest prisbok, altså har en konstruert en portefølje som har en eksponering mot verdipremien. Og over tid så viser historikken at du da kan forvente å gjøre det bedre enn markedet. En slide med veldig mye tekst og innhold. Jeg skal gjøre det egentlig ganske enkelt. Dette skal være med å beskrive hvordan vi tenker når vi velger hvilke faktorer vi ønsker å utnytte. Og det er to ting her som er viktige. Det første vi ser etter når vi velger en faktor er hvorvidt vi kan forstå eller forklare hvorfor denne premien skal eksistere. Det må være et logisk rasjonale for at premien eksisterer. Uten å gå inn på alle disse punktene, så kan vi jo for eksempel ta for oss verdi. Og dette er gjerne aksjer som anses som litt upopulære, de er litt kjedelige eller lite etterspurte. På den andre siden, aksjer som ikke er verdiaksjer, de har gjerne en tilknyttet høy vekstforventning. En vekstforventning som ofte ikke innfrir, og dermed så gjør vekstselskapene det dårlig, og de mer upopulære aksjene gjør det relativt sett bedre. Slik kan en gå gjennom faktor for faktor og finne logiske forklaringer til at det skal fungere. Det neste vi gjør er naturligvis å studere historikken, hvorvidt disse faktorene har faktisk levert mer avkastning. Så dette er en grundig empirisk analyse over ulike tidsperioder i ulike tidsmarkeder, og ikke minst korrigert for andre effekter som kan spille inn. Dette er analyser vi gjør selv, men det er også analyser som er gjort i blant annet akademia. Så her har vi mye grunnlag. Når vi så har fått bekreftet at det finnes et logisk rasjonale og
empirisk grunnlag for verdipremien, momentumpremien, størrelse og lav volatilitetspremien. Ja, så har vi grunn til å tro at dette også kommer til å eksistere i årene som kommer. Og da ønsker vi å utnytte disse. Hvem er det så som bruker faktorstrategier? Ja, lenge så har det vært de største investorene, og her er det en spørreundersøkelse av FTSE Russell som har sett på dette. Og investorer på institusjonell størrelse, mer enn 10 milliarder dollar under management, bruker aktivt faktorstrategier i stor grad. Og så ser vi at det er en tendens til at også mindre institusjonelle kunder tar i bruk slike strategier. Og vi i Storbrand, vi ser jo også at de faktorportefølje som vi kjører, stadig også får økende interesse blant private investorer. Spør en så de samme investorene om de er fornøyd med faktorstrategiene som de benytter, ja, så svarer det ganske entydig. Og det er for så vidt positivt i seg selv. Det sier nok også noe om hvordan disse faktorstrategiene har prestert de siste 5 årene. Hvor mange nok opplever at faktorstrategier har gjort det veldig bra. Kanskje primært lavvolatile aksjer. Men som gruppe så har faktorstrategier levert god avkastning, og dermed blir investoren også fornøyde. Spør en så hvilke strategier investorer benytter, og her er det mye som ikke er nytt. Investorer har lenge brukt verdistrategien og utnyttet verdipremien. Også de enkelte faktorene som momentum og gjerne kvalitet eller lav volatilitet, dette har vært benyttet lenge. Men noe som er litt interessant de siste årene er at flere og flere investorer ser på hvordan vi kan utnytte flere faktorer i ett og samme produkt, og hvordan dette best skal implementeres. Og det er noe vi også har jobbet med i Storbrand i flere år, og det er også grunnlaget for Storbrand global multifaktor, som jeg prater videre om etterpå. På litt hvordan vi tenker i Storbrand. Vel, vi har jobbet med faktorstrategier siden 2006, så dette har vi lang erfaring med. Vi har i dag 3 fond som vi definerer som faktorfond. For vårt svenske fondbolag, SPP, så har vi porteføljen eller fond med SPP Aktiefond Stabil. Dette er et fond som skal utnytte lav volatilitet eller stabile aksjer, om du vil. Så har vi Storbrand Global Verdi. Dette, som navnet tilsier, en portefølje som utnytter verdipremien. Og så har vi det siste produktet, som ikke tar bare eksponering mot én premie. Det skal, som navnet sier, bruke flere, og vi utnytter da 4 faktorpremier, ett og samme produkt. Ser vi hvordan faktorporteføljene eller fondene sammenlignes mot indeks og mot de aktive produktene våre, så er det et sted imellom. Både i forhold til den risikoen som tas, i forhold til den prisen vi tar betalt, og gjerne også den forventede avkastningen man kan få. Hvordan går vi så fram når vi skal lage et produkt som utnytter flere premier etter samme produkt? Noe av det erkjennelsen og det en ser med premiene, det er at de presterer bra i ulike tidsperioder. Det vil si at i en periode så kan gjerne verdiaksjer gjøre det veldig bra, og da kan det hende at lavvolatile aksjer gjør det svakere.
Over en lengre tidsløp så ser vi at alle de fire faktorene presterer bra, men det svinger. Dette at de svinger litt i utakt, det gir jo en mulighet til å diversifisere. Å diversifisere senker jo da risikoen for perioder med mindre avkastning, og samtidig så opprettholder det de langsiktige avkastningsforventningene. Dette med timing, og når man ser på historikken, så er det nærliggende å tenke at det hadde vært fint å kunne time disse premiene. Det viser seg å være veldig vanskelig. Og i vårt produkt så søker vi ikke å time når en premie eller en faktor skal gjøre det bra. Vi har vært inne på at premiene presterer bra i ulike tidsperioder, og vi har vært inne på at en enkelt premie som verdifaktoren i en tidsperiode kan levere signifikant mindre avkastning. Men også dette med at de diversifiserer hverandre, og dermed så ved å diversifisere så kan en ha en lavere drawdown. Så litt rundt hvorfor en skal kombinere flere faktorer i ett og samme produkt, og ikke i stedet for, som også er en mulighet, å kjøpe ett fond som har en verdieksponering, og ett fond som har momentum, og fond også for de øvrige. Noe av fordelen er jo at når vi konstruerer vår portefølje, så påser vi at vi kjøper aksjer som ser bra ut på for eksempel verdi, men hvis den samme aksjen samtidig ser dårlig ut på momentum eller størrelse eller på volatilitet, for eksempel at det er en veldig volatil aksje, så unngår vi å kjøpe denne aksjen. Det vil ikke nødvendigvis bli det samme hvis en har et verdifond. Verdifondet kan like også høyvolatile aksjer. Så er det også noe i hvordan vi følger opp porteføljen. Vi søker å rebalansere porteføljen slik at vi har de samme eksponeringene mot de ulike faktorene som vi ønsker over tid. Så når en faktor har gjort det bra, så selger vi oss gjerne litt ned, og samtidig kjøper oss opp i faktorer som har gjort det dårlig, og på den måten så utnytter vi det vi kaller mean reversion i markedet. Så er det også kostnadseffektivt, og en liten ting. Den perfekte verdiaksjen er jo for så vidt en aksje som er billig. Vi kjøper den, og så blir den repriset, det vil si at den stiger i pris. Da vil jo vi ønske å selge denne ut av verdiporteføljen, men da kan det hende at dette er blitt en momentumaksje, den har jo gjort det bra. Så i stedet for å selge den i markedet, så flytter vi bare den over til momentumporteføljen vår. Og det er en kostnadsbesparelse i det. Hvordan kombinerer vi så disse fire faktorene? Grafen oppe til høyre viser parvis korrelasjon mellom faktorene. Og det beste vi kan si om den grafen er at det er et virvar og litt all over the place. Sånn at hvis vi skulle på et tidspunkt prøvd å finne den optimale allokeringen mellom de fire, det eneste vi da ville vite var at hvis vi gikk en måned frem, så ville vi få et annet resultat. Så den perfekte allokeringen eksisterer ikke, for korrelasjonene er ustabile. Så derfor så gjør vi det enkelt. Vi investerer 25% av midlene på verdiaksjer, 25% på momentum, og så videre. Så er det en annen viktig sak. Vi søker, hvis en grafen her nede til høyre, her har vi tatt universet av aksjer, og så har vi sortert på høyre siden de aksjene som har gjort det bra siste 12 måneder, og så nedover til de aksjene her nede som har gjort det svakest, og så ser vi hvordan de gjør det i neste periode. Og da ser vi at det er de aksjene som har gjort det aller best som fortsetter å gjøre det bra. Så når vi kjøper momentumaksjer, så søker vi å kjøpe de beste, og ikke havne her og finne de som er helt ok.
Vi ønsker å kjøpe de aller beste og unngå de aller dårligste. Ok, så sier jeg at vi investerer 25% i hver del, i hvert faktor. Her er den delen av global multifaktor som er vår lavvolatile portefølje. Og her plukker vi de aksjene som har lavest prissvingning siste 3 år. Hvis vi ser på hvordan vi har allokert her, så sier den røde streken her indikerer hvor stor vekt hver sektor har i indeksen. Så her ser vi at vi har ingen lavvolatile aksjer innenfor energi og materials. Så har vi litt overvekt innenfor for eksempel helse og telekom og utilities. Og dette er jo sektorer som forbindes med litt lavere volatilitet. Samtidig ser vi at vi har litt overvekt i Nord-Amerika. Ser vi hvordan lavvolatile aksjer har gjort det de siste 3 årene, og dette er jo kjent. Lavvolatile aksjer eller lavbeta-aksjer har gjort det fantastisk bra de siste årene, og det ser også vi i vår delportefølje. Hadde dette vært et eget fond, så hadde vi de siste 3 årene skapt 25% mer avkastning på denne porteføljen. Så står det litt statistikk rundt porteføljen. Det viktigste kanskje er å se at dette er en relativt aktiv portefølje med en tracking error på 5,6, og det sånn sett er en ganske spiss portefølje med i nærheten av noe du kan forvente fra en aktiv portefølje. Går vi så til den neste faktoren, verdi, så ser vi det litt annerledes her. Ser vi at vi har en overvekt innenfor finans og energi. To sektorer som de seneste årene har gjort det svagt, i alle fall frem til i fjor sommer. Og naturlig at vi har overvekt også her blant verdiaksjene. Ser vi hvordan det har gått de siste 3 årene, og dette kjenner vi også igjen, for verdiaksjer har ikke gjort det veldig bra, spesielt frem til i sommer. Som vi så for de lavvolatile aksjene, så skjedde det noe i sommer. Og dette skiftet, det skjedde uken etter Brexit var et faktum. Normalt vil en jo tenke at ved Brexit så er det negativt for aksjemarkedet, det skaper mye volatilitet og usikkerhet. Og er det mye volatilitet og usikkerhet i markedet, ja, da tenker en at lavvolatile aksjer er fornuftig. Men det som skjedde uken etter Brexit var derimot at inflasjonsforventningen begynte å stige og rentene begynte å stige. Og da snudde også verdiaksjer. Så siden i sommer så har verdiaksjer vært den beste investeringsstrategien av disse faktorene vi følger. Og her er vi litt inne på dette med timing. For det å predikere når dette skiftet skjer, det er veldig vanskelig. Og de færreste hadde predikert dette, selv om de visste at Brexit ble et faktum. Også her ser vi at dette er en portefølje med 6,6% i trekken, en relativt aktiv portefølje som er tydelig på verdieksponering. Vi ser her på prisbok på 0,8 og en PE på 10, signifikant lavere enn indeksen. Tilsvarende kan vi forklare for størrelsesporteføljen og for Momentum-porteføljen. Dette ligger vedlagt i PDF-en, så det kan dere ta en titt på der. Så er det hvordan vi da setter sammen disse 4. Og da endrer ting seg litt. For det første så søker ikke vi å ta noe stort sektoravvik fra indeksen. Dette er ikke en strategi hvor vi skal predikere eller forutsi om energiaksjer gjør det bedre enn for eksempel finansaksjer. Vi ønsker bare å finne de beste energiselskapene, de vi har mest tro på. Likeledes for regioner, dette er heller ikke en strategi hvor vi skal gjøre det bra hvis nordamerikanske aksjer gjør det bedre enn europeiske. Så igjen, vi prøver å finne de beste aksjene innenfor det nordamerikanske universet og det europeiske og det asiatiske. Så kort fortalt så prøver vi å ta veldig mange små bets, og ikke et fåtall store bets.
som sektor og regionsbredt vil være. Porteføljen ser vi at er veldig bred. Vi har 316 navn i denne porteføljen, eller aksjer. Og det er jo mye i forhold til en tradisjonell aktiv portefølje, som gjerne ligger på en 40-50 aksjer. Egenskaper er som vi forventer. Vi har en lavere prisbok, og vi har en portefølje som består av aksjer som har gjort det bedre markedet de siste 12 måneder. Og vi har generelt en portefølje som har en eksponering mot de mindre selskapene i indeksen. Vi har forsovet en tilsvarende volatilitet i porteføljen. Det er jo på grunn av at verdi, momentum og størrelsesaksjer gjerne er litt mer volatile aksjer, men det at vi også tar med og investerer de mindre volatile aksjene gjør at vi nøytraliserer dette. Ok, så hvordan fungerer dette over tid? Her viser vi igjen, og dette er en differensavkastningsgraf, siden vi la om og definerte strategien i dette produktet i oktober 2013, så litt over 3 år siden. Så kjenner vi igjen de ulike delstrategiene. Den turkise her nede med verdiaksjer som ikke har gjort det spesielt bra de siste 3 årene, til toppen hvor vi ser de lavvolatile aksjene som har gjort det veldig bra. Den svarte heltrukne linjen, det er multifaktor, og her ser vi da gleden eller nytten av å diversifisere på de ulike faktorene, hvor den henter litt avkastning kontinuerlig, vi gjør det hele veien litt bedre enn markedet, uten de store hoppene og skiftene. Per definisjon så blir jo ikke dette den beste avkastningen, i og med at det er et snitt av de 4 øvrige delporteføljene, men vi får en mye glattere og jevnere utvikling. Og sånn sett en profil på avkastningen som vi liker. Ser vi litt sånn år for år, og dette med timing og prøve å forutsi når de ulike delstrategiene eller faktorene skal gjøre det bra. Ok, 2013 var en kort periode, men vi kan likevel si at i 2013 så var det verdiaksjer som var de beste. I 2014 så var det de lavvolatile aksjene som var de beste. I 2015 så var det momentum-aksjene som var de beste, og i 2016 så var det de minste aksjene som var de beste. Sånn at de har på en måte hatt hvert sitt år de ulike strategiene. Så har vi akkumulert over de 3 årene, så ser vi igjen at verdiaksjer har gjort det svagt, mens de 3 øvrige har gjort det bra. Og fondet etter forvaltningshonoraret på 75 punkter har levert 13% mer avkastning siden oktober 2013, og sånn i snitt en 2-2,5% årlig meravkastning, noe som er meget bra. Vi liker også å se at det er ganske konsistent, så vi har hatt meravkastning i 28 av de 39 månedene vi har historikk på, og det er bra konsistens. Sammenlignet med konkurrenter, så ser vi at dette fondet rager på toppen, både på 3, 5 og 7 års historikken og fond på Oslo Børslista og globale fond. Dette er også en konkurrentsammenligning, hvordan denne strategien gjør det. Og her er det Morningstar som definerer universet. Bredt utvalg, nesten 1600 fond som har et globalt mandat i Europa og i Asia. Vi kjenner igjen den rette linjen, det er markedet. Og vi kjenner igjen den røde som ligger høyere, det er vårt fond, og har slått markedet. De skraverte feltene, det er våre konkurrenter. Og den mørke skraverte, det er fra den 5. til den 25. persentilen. I og med at vi er på 20. plass av 1600 fond, så er vi blant den beste prosenten av fond i denne tidsperioden. Og så er det en liten detalj, litt teknisk, men dette er ikke et fond som i et kvartal eller i et enkelt år nødvendigvis blir vinnerfondet. For vi har en eksponering mot 4 faktorer.
et fond som kun har eksponering mot en av disse premiene et enkelt år, og da forhåpentligvis den beste det året, vil jo nødvendigvis gjøre det bedre enn oss. For de har tatt en tydeligere og mer offensiv eksponering mot den premien som gjør det bra. Men det vil jo svinge for dette fondet. Og vårt, hvordan multifaktor presterer over tid, men vi forventer jo ikke at vi blir det beste fondet kvartal for kvartal. Vi satser på at dette fondet skal levere en bra meravkastning over lengre tid. Og for oss som en leverandør av pensjonssparing, så er dette egenskaper som vi finner veldig attraktivt. Og dette er jo også en portefølje, multifaktor, som inngår i pensjonsprofilene til Storebrand. Og som også for sparere i Nordnet kan fungere veldig bra som en base, og så kanskje ha noen aktive, mer taktiske allokeringer i aktive porteføljer på toppen. Da var det det jeg hadde tenkt å si, så da kan vi åpne for noen spørsmål. Bra, Bård. Da hører vi på Bård, og skriv nå inn spørsmål hvis det noe dere lurer på til det Bård har vært igjennom her. Bruk kontrollpanelet deres på skjermen, og skriv inn spørsmål som vi kan lese opp og svare på herfra. Hvordan trendene på faktorfond internasjonalt, Bård? Hva skal du si litt om det? Som jeg har vært litt inne på, så dette er jo produkter som har fått veldig mye oppmerksomhet de siste årene. Og det går gjerne litt under ulike navn, smart beta eller alternativ beta eller faktorfond som vi kaller det. Og vi ser jo at disse produktene har akkumulert veldig store summer. Og dels er jo dette effektive måter å allokere, effektiv forvaltningsform, litt rimeligere produkter å investere i, men også på grunn av at de har levert veldig god avkastning. De siste årene så er det vel gjerne de lavvolatile produktene som har vært mest i vinden. Så har det snudd litt nå siden i sommer med Brexit, hvor de mer lavvolatile aksjene har gjort det ikke fullt så bra, og så svinger det. Men det er klart det er mye oppmerksomhet rundt slike strategier. For de som ikke kan dette så godt, men hvis man skal se på altså den utvelgelsen dere gjør av aksjer, og denne risikostyringen som gjøres jo i all hovedsak av datamaskiner og algoritmer. Yes. Kan du ikke si litt om hvordan dette foregår? Det er litt sånn mystisk for mange. Ja. Nei, altså veldig, veldig enkelt så er det forvalternes jobb å lage en modell som finner de aksjene vi investerer i. Og når vi har lagt denne modellen, og det er en enkel modell som bare leter etter selskaper som har de rette egenskapene, for eksempel at de er billige. Og når vi har lagt modellen, så er det modellens jobb å finne hvilke aksjer vi skal investere i. Så hvis for eksempel vår modell mener at Statoil er en god investering, så kjøper vi Statoil uavhengig om jeg personlig har et syn på Statoil-aksjen her og nå. Så vi prøver å ta bort det subjektive i så stor grad som mulig, og det skiller jo faktorforvaltning mye fra aktiv forvaltning, hvor jo det subjektive blir viktigere. Hvordan er det dere faktisk bytter aksjer i porteføljen? Hvordan gjøres det? Du sa at du overfører fra for eksempel en faktor til en annen. Ja, det er kostnadsbesparende. Det er jo en da flyttes den bare, men hvis du faktisk skal kjøpe og selge aksjer. Akkurat i multifaktor så er vi i en ganske gunstig posisjon. For dette som vi så vidt var inne på utgjør 10% av innskuddsprofilene i så hvis en har en innskuddsprofil i storbanen, så går 10% av midlene inn i multifaktor.
Så da hver måned så får vi inn et betydelig pengebeløp fra pensjonssparere. Og dette er midler som vi bruker til å kjøpe aksjer som har de rette egenskapene. Og så prøver vi samtidig å bruke, hvis det kommer innløsninger i fondet, og selge unna aksjer som kanskje ikke har de egenskapene vi ønsker lenger. Og sånn sett så prøver vi å rebalansere porteføljen så lite som mulig, og heller bruke flyten i fondet til å skifte. Vi setter ikke noe prismål for de aksjene vi investerer i. Vi er mer opptatt av egenskapene på porteføljen, og sikre at de aksjene vi har i porteføljen har de rette egenskapene. Så har det kommet et spørsmål fra en kunde her. Valutasikkerhet, spørsmålstegn står det. Hva gjør det med valutasikring i fondet? Godt spørsmål. I dag, og i multifaktor, så er det ingen valutasikring, så her får en valutaeksponeringen. Til det så kan jeg jo legge til at i løpet av første halvår så kommer vi med et valutasikret produkt. Det er et fond i fondstruktur, hvor vi tilbyr multifaktor og valutasikret. Så det er rett rundt hjørnet. Så har det kommet inn et veldig bra spørsmål her. Kunden skriver, er ikke slike faktormodeller ofte priset inn i aksjekurser i dag? Jeg ser for meg at en slik vanlig firefaktorsmodell er ganske vanlig for institusjoner, slik at når en kvartalsrapport gis ut, så bykser aksjeprisen en gang. Ja. Noen tanker om dette, Bård? Ja, men det er et veldig interessant spørsmål. Dette. Og når jeg sier at det kommer mye penger inn i slike strategier, ja, men så er det også en grunn til å tro at etter hvert så blir dette priset inn. Men da vil jeg egentlig bare gå tilbake til hvordan vi går frem for å finne de faktorene vi ønsker å investere i. Så lenge vi tror på det logiske rasjonale, forklaringer på at det eksisterer, om det så er risikobasert, at du får en kompensasjon for en risiko, eller om det er mer psykologisk. Og vi tror på de forklaringsmodellene, samtidig som vi kan dokumentere at det har fungert i stor, ja, men så tror vi at dette også er effekter som vil fortsette å prestere. Så er det jo helt riktig da, at i perioder så vil noen av disse faktorene ikke fungere. Og det vil svinge. Men da vil jo igjen markedet miste litt troen på dette, og så går pengene ut igjen. Så hvis en er langsiktig, så tror jeg at disse effektene vil vedvare. Så, vi kan ta en liten ting som er litt som forklaringen på volatilitetspremien, da, om du vil. Og det er jo litt den iboende effekten i oss investorer. Det at vi gjerne ønsker å bli rike, og vi ønsker å bli rike raskt. Og det mange tenker da, er at de finner aksjer som svinger mye, i håp om å kjøpe en aksje på bunn og være med på en solid opptur. Og veldig mange investorer tenker sånn. Og når mange nok investorer tenker sånn, så prises disse aksjene opp, og den fremtidige avkastningen faller. Og da har du lav volatilitetsanomalien, som vi kaller det, som sier at du kan like å kjøpe de aksjene som svinger lite hvis du er langsiktig. Du får den samme avkastningen, men mindre risiko. Og akkurat dette med at investorer skal slutte å ønske å bli rike raskt, det skjer ikke. Det skjer. Bra. Nå representerer jo du Storebrand og Storebrand Global Multifactor Board, men hvis vi som på generelt grunnlag tenker at investorene lurer på hvilke faktormuligheter finnes der ute i det norske markedet, har du noe kjennskap til det? Ja, og til det så kan jeg også si at det er jo ikke bare rene faktorfond som gjør det så systematisk som det vi gjør det, som utnytter faktorer. De tradisjonelle aktive forvalter utnytter jo også slike premier. Det er jo flere forvaltere i Norge som for eksempel har en verditilt i sine porteføljer. Du kan finne fond som har en eksponering mot de mindre selskapene. Det er nok ikke veldig mange fond som gjør det så systematisk som vi gjør det, men
Ja, da hadde jo senest inne en forvalter sist, som også er et eksempel på dette. Hvis du tenker nå litt porteføljesammensetning, vi ser jo, som jeg også har sagt tidligere, at flere og flere kunder kjøper indeksfond. Det har kommet inn mye penger i deres fond også, multifaktor. Så det virker som kundene våre, de bruker dette som et slags fundament da, i porteføljer, og så krydrer de med litt teknologi, litt sjømat, sektorfond, spesifikke landområder, etc. Hvilken rolle synes du at faktorfondene bør ha i en langsiktig portefølje? Ja, det du nå sa synes jeg har ut som en veldig fornuftig tilnærming. Sånn som vi rådgir våre institusjonelle kunder og forvalter de pensjonsmidlene som vi forvalter, så har vi gjerne en tankegang om at vi har en kombinasjon av indeks og faktorfond i bunn, som sånn sett fungerer som en bunnplank, en stabil portefølje som er langsiktig. Og så kan en gjerne ta litt mer aktive posisjoner på toppen, om det så er et bredt aktivt fond, eller mer sektorspesifikke, som du var inne på, av litt sånn mer taktiske grunner. Så vi ser på at disse faktorfondene fungerer som en god base. Multifaktor er jo sånn sett en diversifisert portefølje som er litt putt i skuffen om du vil. Den er ganske trygg. Vi har jo også veldig stor tro på de enkelte faktorene, som for eksempel i storbank global verdi, hvor vi utnytter verdipremien. Men i en faktorportefølje som kun utnytter en faktor, så må du forvente at det svinger litt mer. Og faren med det da, og hvis du ikke evner å være langsiktig, det er at du, hvis du har en periode med litt mindre avkastning, faren er at du da selger ut, og da selger du mest sannsynlig ut på helt feil tidspunkt. Men er det da en forvalter som har en mening om disse selskapene, eller plukkes det maskinelt av modell? I vår faktorfond så er det maskinen som plukker aksjene. Så tar vi et spørsmål til her fra vår kunde. Er det slik at det er kostnader knyttet til å få tilgang til mikrodata for å lage slike faktormodeller? Hadde vært interessant å se på dette selv, men har ikke funnet noe sted som gir omfattende tilgang til slik data? Ja, det er klart. Her finnes mange dataleverandører, men disse er gjerne institusjonelle dataleverandører, og det er klart vi betaler for å få tilgang til data. Men hvis man for eksempel ønsker å lage en portefølje som utnytter lavvolatilitet, så skal det ikke være på noen måte. Kan man også se volatiliteten i en prishistorikk. Så det er ikke nødvendigvis alt som koster så mye. Så er det noe i dette, altså man skal konstruere disse porteføljene. Dette er gjerne porteføljer hvor du må kjøpe ganske mange. For vi ønsker primært å ha eksponering mot de ulike egenskaper eller premiene, altså verdi, og er mindre opptatt av de enkelte selskapene. Så vi kan ikke kjøpe 4 aksjer, for da får vi veldig stor selskapsspesifikk risiko. Og det ønsker vi ikke. Så derfor må du ha en bred portefølje, og det kan også være litt komplisert for private investeringer, og ha en bred nok portefølje. Bra, da tror jeg vi har vært igjennom de spørsmålene som har kommet inn så langt, Bård. Vi kan se om det kommer inn noe helt på tampen her. Er det noe du vil runde av med etter slutt? Er det noe du vil highlighte? Nei, jeg synes jeg har fått highlightet det viktigste. Og anbefaler alle å ta en titt på Multifaktor og vurdere om dette er et produkt som passer inn i sine egne porteføljer. Bra, da får jeg takke for det, Bård Bringedal fra Storebrand. Takk for at du kom til Nordnett i dag. Til dere andre, får jo snart ønske dere god helg, men ta gjerne en titt på denne fonds- og fondsparingssiden på hovedsiden vår. Da har vi siste punkt i programmet om halvannen ukes tid, hvor man kan lære mer om det å
sette opp en portefølje, enten av aksjer eller fond, eller begge deler. Så den kan dere jo gå inn og melde dere på selv. Ellers vil jeg henvise da til alle som bor i Oslo-området, og som melder seg på Nordnet Live, som blir Norges største arrangement for sparing og investering, som går av stabelen 15. mars på Oslo Konserthus. Det er også gratis, så det er bare å melde seg på. Så med det så runder vi av fra Akersgata 45 og her i lokalene til Nordnet, og får ønske alle en riktig så god helg, og ha en god helg med måte på, vi sier. Og en fin vinterferie. Så høres vi snart igjen. Ha det bra.